offer her for Mathias Fredriksen. For min del kan han bare dra. Nå kjører vi rett inn i kampen mot Strømsgodset. Vi kommer til å bruke de fantastiske hjemmedraktene til Drangedal IL. Suverene. For en gang skyld tror jeg faktisk Harald er blant toppskårerne i ligaen, ettersom han har ett mål. Det er toppskårsummen akkurat nå. Og her har vi et bra en. Og det er Tobias som header den inn for en 1-0-scoring tidlig i første omgangen. Klokka faktisk er 4 minutter inn i kampen. Og nummer 14, Aubameyang, putter den i nettet som om det er ingenting. Ser det nydelige løpet helt fra midten der. Kommer så sent inn der. Simen, fantastisk heading. At den ikke går inn, forstår ikke jeg. Men Tobias er våken på returen. Keeperen er ikke det. Og Drangedal skårer 1-0. Vi starter bakfra som vanlig. Det er dumt at det ikke er en taktikk på FIFA hvor man kan putte spillerne inn i boksen. Men her kommer Tarjei fra vingen. Kommer med et sent innlegg, men det er et bra ut. Det er godt forsvart. Og det blir ut for et innkast. Her kommer Fida igjen. Det er en stor innleggsmulighet. Det er ikke nødvendigvis et dårlig innlegg, men det var ingen i boksen som kunne komme fram på den. Dessverre. Men det er Strømsgodset igjen. Kom på kontringa. Det er veldig fra den ene siden til den andre. Og det er et åpent mål. Og den kommer han til å sette hver eneste dag i uka. Og det er 1-1. Skulle ønske han gjorde bedre på den der. Her kommer de over toppen igjen. Med en gang vi mister ballen er de på angrepet. Det er kanskje dårlig av midtbanen vår. Men vi spiller kompakt på midtbanen. Så det blir vanskelig hvis vi gir bort ballen på den måten her. Trengte den pausen her for å ta oss en prat. Se hvordan vi kan få det her til. Alle kampene i Eliteserien på dette tidspunktet står 1-1. Tarjei er imellom der. Det er et flott løp til syvende og sist. Og her er Tobias i returrommet. Åh, den går over. Den går over. Oddvar er forferdelig frustrert. Skjønner ikke hvordan den kan ha bomma der. På skyteren med høyre, som er det sterke beinet til Tobias. Klarer ikke å treffe den helt riktig. Men her blir det rom. Og den bommer ikke Simen med venstrebeinet sitt. Det er et flott løp. Klarer å bøye løpet sitt der. Kommer unna markøren sin. Og da er det bare en ting å gjøre. Og det er å sette ballen bak i nettet. Og det er ingen bedre til å gjøre det enn Simen Hauge Fredriksen. Og det er en strålende passning opp til spissen. Men klarer ikke å få den ut. Og her burde kanskje midtbanen til Strømsgodset gjort bedre. Det er igjen mye rom ut på siden her. Og det er bare en ting Fida vet hvordan han gjør. Og det er å sentre den inni der. Simen poker den forbi keeperen. Og det er 3-1 til Drangedal. Beklager, det var Tarjei, ikke Simen. Fantastisk løp der fra høyre siden og kommer seg inn. Et litt problem, jeg ser Simen har blomt hår. Han har jo ikke det på vekt i det hele tatt. Men det er fantastisk av Tarjei med Vassøl å komme seg inn der. Springer helt fra høyre kanten og kommer seg inn på den nærmeste stolpe. Det strålende innlegg av Fida langs bakken. Og det er en tap-in som han burde sette på sine gode dager. De har hatt mange sjanser med han på siden. Men nå er det Drangedal sin tur til å ha flere sjanser på siden igjen. Er det Fidas bait her. Og det er mye rom der. Det er bare å nikke inn for Simen. Og selvfølgelig så klarer han det. Hvem ellers? Det er bare ett touch over. Og det er fantastisk å putte den på nærmeste. Det er lett å bomme på de der, at man ikke får hodet bak ballen, men at den eller snitter på panna og fyker forbi mål. Det er strålende gjort å
komme seg over der. Dårlig markering av Strømsgodset, og Oddvar jo oppe i skyene. Endelig etter et tap og en uavgjort har Drangedal klart å finne plassen sin her, og det kan bli farlig igjen dersom Fida hadde fått ball. Du vet hva han kan gjøre med innleggsfoten sin. Oi, med dette her kunne vært billig gitt bort av Drangedal. Men Kristian klarer å få tak i den. Nå er det 4-3. Det kan bli en farlig situasjon. Harald må være kjapt ned der, og det er han. Men mister den her, det kan se dårlig ut, men de finner en vei ut igjen. Og da er det bare å kjøre på. Simen kommer på løpet. Og da er det bare en ting å gjøre. Tygo får ballen. Åh, han skyter rett på keeper. Kunne ikke vært verre plassert. Volleyen her. Åh, det burde være offside, og det er det. Vi kommer til å gjøre et bytte her i det 88. minuttet. Moad Hassan Ali kommer på, og det gjør også Bonani Banyansaki. Det er bra press av Drangedal. Det tvinger den lange ballen av keeperen. Åh, den er flott. Men så snur han seg. Det er et dårlig touch av meg, og det er burde absolutt ha gått til en avslutning, men klarte ikke å finne rommet der. Oddvar i fantastisk humør på den reklama der, mens vi går inn i treninga, og så går Kristian Solvang opp til en 70 rating. Ser bra ut, mens Simen Auge Fredriksen også drar på seg litt mellomrom mellom han og Bonani i utviklinga. Ok, så da er neste match mot Haugesund. Fredriksen har blitt solgt, så da har vi litt mer penger, ikke at vi trenger det nødvendigvis, men da kan vi ta og signere han her, skal vi se. Akselerasjon, sprint, speed, balanse er det han er best på. Det var ingenting der, så da går vi bare ut igjen, og så kommer vi bare til å fortsette til vi får neste scout report, som er etter overgangsvinduet har vært lukket. Nå er vi på det problemet igjen at vi har ikke nok spillere hvis vi selger han. Men for vi har en reserve akkurat nå. Og hvis vi selger selv, ganske nok. Ok, han kan spille Cam også, ja. Ok, skal vi se. Gameplan, så tar vi på attacking da. Da, for attacking så går vi med 4-3-3. Attack, den her. Spotter ingen andre bytteplass, så da gjør vi det på den måten der, ok. Så kan jeg bare bytte inn, Thomasen, og så setter jeg på attacking. Ja, attacking gameplan. Ok, da går vi på denne her mot Haugesund er neste kamp. Nå har vi noen flere spillere som nærmer seg 70, i tillegg til at Kristian Solvang, som er kapteins binde nå, er på 70. Det er også Fida, det har han vært helt siden starten. Tarjei nærmer seg, det gjør også Tobias Vøllestad og Tobias News for den saks skyld. De andre er ikke en pakk, så vi kommer bare til å kjøre rett på med den kampen her. Haugesund med en corner her, kommer litt ut av utposisjon, men det er bra Sondre å nikke den unna. Det er litt for mye rom her, det er et nytt innlegg, og til slutt blir det klarert av News. Den klarerer Andreas veldig fint. Og igjen en bra blokk der av Kristian.
kommer seg fort ut her. Og det burde være frispark ifølge meg. Han treffer jo ingenting av ball. Ok, det er et fint mål. Det kan jeg dessverre ikke gjøre noe med. Dårlig markering. Kanskje litt min feil. Allikevel ser du med akkurat så at jeg ikke kunne gjort noe med det. Men da, det er fantastisk gjort av midtmannen å lese den passningen. Men, oi, her gir de bort ballen, men så gir vi den bort igjen, men så gir de den bort igjen. Så alle gir bort ballen. Og da blir det mål til Drangedal. Det var Tørheim i Vosteøl som skåret den. Og den satt godt. Veldig bra gjort av Simon her, at han ikke tar skudd for tidlig og gjør det vanskelig for seg selv, men heller venter til Tørre kommer på løpet, holder seg onside og til slutt finner en finner en bra passning, men det gjorde han ikke der i det tilfellet. Gir forsvaret mye jobb å gjøre. Det ble sent spill der av Tobias, så nå spiller han laget sitt inn i trøbbel, men til slutt er det veldig bra skjerma av Tobias Nyhus, klarer å holde han på det her nå, forstyrrer han nok til at det blir et dårlig skudd. Det er også en dårlig passning av Andreas, ikke første gang jeg har sagt i denne episoden der. Burde kanskje øve på de passningene der. Nå er Fida ned og hjelper i forsvar, det er bra jobbing. Men klarer ikke å stoppe innlegget, og det er farlig, og det er et mål. 2-1 til Haugesund. Fokusert litt bedre og fått til passningene, så kunne man ha gjort det bedre. Andreas får ikke til passningen i dag, og det er dumt for både laget og han selv. Mister ballen, og han vet det er hans feil. Trenger ikke si noe mer enn det. Det er mye rom for leite her. Til slutt er det bra forsvarsjobb av Harald Linde. Tobias ønsker ballen her, får den foran seg. Kan ta den med inn i rom. Slipper forbi Tarjei. Nå er Tarjei alene med keeper. Klarer han å putte den? Selvfølgelig gjør han det. Rett før pause kommer Drangedal og skårer sitt andre for å la stillingen stå 2-2. Kunne ha spilt inn mot Tobias her, men valgte å gå for det selv, og jeg tror det er rette beslutningen og klarer å putte den ganske fint. Dette kommer til å få Haugesund til å ha noe å tenke på nå i pausen som nærmer seg kvikt. Helt på slutten her kan det være et angrep, det er en fin vending. Svensen må bare prøve å forhindre innlegget, det klarer han også. De spiller en støttepassning som fører rett til pause. Uten bytter fortsetter Drangedal nå i andre omgang. Heller ingen bytter gjort av Haugesund FK. Fortsetter slik de gjorde. Lurer på hva treneren kan ha sagt i pausa. Oddvar var nok veldig misfornøyd med at passningen ikke gikk helt bra. Og den blir litt for lett lest, men klarer å vinne ballen igjen her, Fida. Og det kan føre til bra angrep, men det er igjen bra forsvarsspill. Klarer å komme seg tidlig ut der. Ikke la Tobias få vende med ballen. Nå er det Kollevåg på ballen. Ja, men det er strålende gjort av Solvang. Klarer å komme seg på riktig side av spilleren der og slå ut ballen. Det var nesten så han klarte å holde tak i den nå. Drangedal prøver å spille seg ut her. Det virker som det er lite rom. Andreas burde komme på løpet, men gjør ikke det. Det er en enorm feil. Og det fører rett til et mål. 3-2 står stillingen nå for Haugesund. Lite Drangedal kan gjøre det der. Dårlig bevegelse av Andreas. Følger instruksjonene til hver eneste bokstav når man sier at han skal holde seg igjen i angrepet. Det kan være bra ting og en god ting, men i denne situasjonen var det veldig dårlige ting og førte direkte til et mål på grunn av dårlig bevegelse fremover etter i banen. Tobias kommer med en sjanse her, og det er strålende. Det er synd at den går så langt over mål. For til syvende og siste er det en fantastisk mulighet til å score der. Det
bra forsvarsjobb å få den imellom der, men nå det mye rom i bakrommet her, og Nyhus og Andreas Zack, akkurat de to raskeste spillerne i verden, må ta igjen mye område. Det innlegget ikke dårlig heller, men det fantastisk jobbet av Mevastøl for å komme helt tilbake dit og klarere den tilbake for en corner. Det tydelig at Drangedal må gå mer aggressivt her og kommer til å gjøre det med dette relativt offensive bytte. Fida ser ut som han har litt av en spiller på siden sin her og kanskje vanskelig for han å sette fingeren sin på det, men det en fantastisk skudd! Det det flotteste målet så langt i denne sesongen. Kommer inn i banen, tar et litt dårlig touch, men så det avslutningen som perfekt. Klarer å få den over keeperen og ned igjen. Treffer den strålende og med kraft bak skuddet. Kanskje keeperen burde gjort bedre. Allikevel veldig bra gjort av nummer 7, Tygo Prinsen. Passningen kan være litt for tidlig der av Thomassen, og da blir det vanskelig fremover. Her ser du det mange løp. Det mye å gjøre. Nyhus klarer ikke å komme på riktig side i tide. Og det enda et mål. 5-3 stillingen mot Haugesund. Kone skårer der. Kanskje offensive bytte til Drangedal ikke helt fungerte som det skulle. Innlegget heller ikke dårlig, men Nyhus klarer ikke å få headingen rettet mot mål, og Svensen blir svimmel der han spinner unna spilleren sin og har ikke peiling på hvor han ble av. Nå blir det mye rom, og Svensen får også mye å gjøre. Det ser ut som et bra angrepp for Haugesund, og det en fantastisk ball, men Nyhus god til å komme seg forbi der. Nå det Thomassen opp i banen. Det det innbytterspillet til Oddvar Kilane. Det bra overblikk, men det noen i boksen? Det må være det, men det blir ingenting ut av det. Positivt trekt fra Oddvar Kilane. Det må vel være offside? Nei, det ikke nødvendigvis det. Og det kan være farlig, men kommer seg unna med det der, Drangedal. Siste Fida Spey kommer til å gjøre den kampen her å springe med ballen mot mål. Klarer han å sette den da? Selvfølgelig gjør han det. Nå det, gjelder det bare å score det femte for Drangedal for å få det likt. Som siste innspurt i denne kampen har han klart å score et mål som bringer Drangedal litt nærmere den uavgjorten de leter etter nå. Og her de på angrepet med en gang til. Og det flott spill med Bonani i hjertet av det hele. Og det en strålende redning som må til for å forhindre det femte målet. Mye rom der, og kommer til slutt ut til Tobias som klarer å skyte fra avstand. Og det blir ikke nødvendigvis dårlig. Her det mange Drangedal-spillere inn i boksen. Og Thomassen skyter den langt over mål. Eller header den langt over mål. Et siste bytte her av Drangedal som Tygo Prinsen kommer ut og Moad Hassan Ali igjen mer angrepende eller angrepende spiller på banen. Kan være en grei avgjørelse, men da må Drangedal komme seg opp i banen. De må vinne tilbake den ballen, og da må det til med team press. Det akkurat ikke offside, det strålende løp av spilleren. Og da det siste angrepet. Blir ingenting for Drangedal. Nå må Haugesund være forsiktig her. Kan ikke miste ballen nå. De i en vanskelig situasjon. Sondre trykker på en knapp han ikke burde trykke på. Og der de 3 minutter over. Haugesund trenger bare å beholde ballen. Gjør det. Og dermed kampen over. Haugesund vinner 5-4 på hjemmebane. Til slutt. Da vi inne i de siste timene i overgangsmarkedet. Her får vi tilbud for Sagbakken, men kan dessverre ikke selge han, for da har vi et stort problem når det gjelder laget og om vi har nok spillere. Vi har akkurat nok spillere i 17. Ja da, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vi har 19 spillere totalt. Vi trenger
minst 18 utpåspillere og en keeper for å være nok. Det kunne vært lurt å kanskje kjøpe en keeper til med tanke på at det kan fort hende at han blir skadet, og i det tilfellet har man et stort problem. Vi må nesten ta inn denne spissen Carl Nilsson fra Sverige. Ser ut som en veldig kjapp spiss, en god supersub, en liten Ole Gunnar Solskjær som kunne ha vært artig å ha i laget. Jeg er fornøyd med det. Han er ikke nødvendigvis en god spiller, men han er en spiller som vi kommer til å bruke på benken. En kjapp spiller som kan være grei i rotasjonen. Jeg skal også signere denne venstre midtbanespilleren for å gi Fido litt mer konkurranse oppi der hvor han spiller på venstre hjørnet sitt. 54 rate fra Ecuador, hvis jeg ikke tar feil på det flagget der. Ser ut som en grei spiller som vi kan bruke til å gi Fida litt mer konkurranse, selv om akkurat nå virker det ikke som posisjonen hans er noe særlig truet. Da fortsetter vi mens klokka tekker nedover på Transfer Deadline Day. Der er selv borte, og vi skal akseptere dette tilbudet for Sagbakken. Som i dette tilfellet også er på reservebenken. Pogba har gått fra United til Real Madrid. Det gjør Heung-min også. Utrolig nok Eriksen reiser fra Tottenham til City. Veldig urealistisk på sist der, men den første kan jeg absolutt se skje i virkeligheten hvis det agenten til Pogba sier er virkelig ryktene som er sanne. Der er Sagbakken borte, og med det har vi bare to, tror jeg, vanlige spillere som var her originalt igjen, og det er Liseth og Silfer. Vi kommer til å ta vare på begge de to nå, de to siste originale spillerne kommer vi ta vare på i tilfelle vi får noen skader og trenger å ha de på benken. Annet enn det kommer vi selvfølgelig til å signere flere unge spillere i løpet av sesongen. Men med den siste timen som tikker ned her, så tenker jeg det er hvor jeg kommer til å ende denne dagsepisoden fra Drangedal i karrieremodus. Jeg håper dere har likt denne serien her så langt, og jeg håper dere har lyst på mer, for det har absolutt jeg. Så hvis dere har lyst til å se mer av dette her, please, vær så snill og dropp en like, så skal vi få til flere episoder av dette her, vet du. Ellers snakkes vi. Ha det.